Ja, god dagen alle sammen. I dag er det 9.9.2020. Vi skulle hatt en teoritime i dag, og den blir, dette her altså en smittevernvennlig variant av det. Vi kom til dem, vi har gått til nå gått gjennom de diatoniske akkordene. Skal vi bare kjapt repetere det? Det 1 maj 7, 2 mol 7, 3 mol 7, 4 maj 7 og 5 7. 6 mol 7, 7 mol 7 B5, og så er vi rundt til 1 mol 7. Vi har også gått gjennom det her på en annen måte, en annen rekkefølge. Da har vi altså gjør vi i fallende kvinta, og så blir det som følger. 1 mol 7, 4 mol 7, 7 mol 7 B5, 3 mol 7, 6 mol 7, 2 mol 7 og 5 7 og 1 mol 7 igjen. Det er altså fallende kvinta. Ok. Det vi skal gjøre nå er at vi skal ta første skrittet ut i ut i den store verden, utenfor den diatoniske tryggheten. Så skal vi snakke litt om de andre dominantene vi har. Vi har altså 1 mol 7, så har vi 5 7, som er den eneste diatoniske dominantakkorden vi har. I dag skal vi snakke litt om dominanten til andre trinnet. Og vi skal snakke om dominanten til tredje trinnet, og fjerde trinnet, og femte trinnet, og sjette trinnet. Så alle de trinnene. Andre, tredje, fjerde, femte og sjette, de har sin egen dominant. Og det er tre ting vi skal nevne her. Det er tre ting vi skal snakke om. Det er på hver enkelt dominant skal vi finne en metode for hvordan vi finner fram til akkordskalaen som hører til den dominanten. For det andre skal vi finne ut hva den akkordskalaen heter. Og for det tredje skal vi finne ut hvor den skalaen kommer fra. Og det er da det begynner å bli gøy. Nå skal vi ta en liten tur bort til tavla. Ok? Ja, da er vi klare. Nå skal vi se på den første sekundærdominanten som vi skal snakke om i dag. Det er dominanten til andre trinnet, til andre trinnsakkorden. Så hvis vi er i C-tur, så er andre trinnet D-moll 7. Dominanten til D-moll 7 er A7. Og i A7, skal vi skrive det i G-nøkkel her. I A7 så har vi en A, naturlig nok. Og vi har en cis. Og så har vi kvinten, og så har vi septimen, og så har vi oktaven. Sånn. Der har vi akkordtonene i A7. Og her har vi en tone som heter cis, som ikke hører hjemme i C-dur. Vi er altså i C-dur, vi har ikke modellert, men vi har tatt en liten tur utenom hovedtonarten. Så cisen, den skal vi finne litt ut av nå. Det er altså det som gjør, tersen er det som gjør, og septimen er det som gjør det her til en dominant. Nå skal vi, enkelt og greit, nå er vi på metoden på hvordan vi skal komme fram til skalaen som vi har tilgjengelig på sekundærdominanten, i det tilfellet her A7, så vi i det tilfellet her kaller 5-7-2, det er det vi kaller denne akkorden der, for det er andre trinnet sin dominantakkord, derfor skal vi få 5-7-2. Her har vi begynt med å sette inn akkordtonene, som er A, cis, E og G, oktaven. Det vi gjør, enkelt og greit her. Nå er vi inne på metoden. Her er dette er veldig enkelt. Vi er altså i C-dur. Og vi tar og fyller inn tonene her fra C-dur, fra den hovedtonarten som vi kommer fra. Sånn, sånn og sånn. Da har vi en enkel og grei skala. Her ser vi at den heter... altså vi ser at det er en dur skala, og vi ser at det er en lav septim, det vil si at det er en eller annen form for mixolydisk skala.
når vi på punkt 2 her, vi skal finne ut hva den her heter. Så en eller annen form for mixolydisk. Men hvis vi ser veldig godt etter nå, for dere som ser det her, så er jo flinke å lese, så ser dere at det er et eller annet med sjette trinnet her. Her har vi det. Som gjør at det skiller seg litt ut fra en mixolydisk skala. Så vi kaller enkelt og greit den skalaen her for mixolydisk B13. Altså det sjette trinnet, og 13 er det samme. Så derfor så, så nå er vi altså på trinn 2 her. Vi skal snakke om hva den skalaen heter, det vi finner ut av. Vi har funnet ut av metoden, hvordan vi kommer fram til den. Og nå skal vi finne ut hvor den skalaen kommer ifra. Det er litt vrient for noen, og noen skjønner det veldig fort. På samme måte, nå skal jeg prøve å forklare det fort og greit. På samme måte som at D-dorisk kommer fra C-dur, at det er andre modus av C-dur, på samme måte som at F-lydisk er fjerde modus av C-dur, og da en annen tonart, at C-mixolydisk kommer fra F-dur, at det er femte modus av F-dur, på samme måte som Fis-lokrisk er sjuende modus av G-dur, på samme måte så kommer den her fra en annen skala. Og hvis vi ser den her, hvis vi tenker det at den her går nedover og oppover i alle varianter her nå, så vil vi se det at den her, hvis den fortsetter oppover og fortsetter nedover, så vil vi se at det her er femte modus av D-melodisk moll. Så da har vi fått en skala som vi skal skrive opp her. Melodisk moll skriver jeg her. Dette er en skala som er viktig å kunne. Så hvis vi kan melodisk moll i alle varianter, altså fra alle modus, så har vi kommet langt. Da har vi lært veldig mange skala. Så egentlig så er det her bare en variant av melodisk moll, og at du begynner på et annet trinn. Du begynner på femte trinnet i det melodisk moll, så får du A mixolydisk B13. Ok? Det var altså, nå skal vi oppsummere litt. Først så ser vi på metoden på hvordan vi finner fram til skalaen. Og så, punkt 2, så finner vi ut hva vi skal kalle skalaen for noe. Og punkt 3, så ser vi hvor skalaen kommer fra. I det tilfellet her så er det melodisk moll. Og her har vi den skalaen. Her er vi C-dur, og så kommer vi til A7. Her er akkorden A7, 5-7-2, og her er skalaen. Det er så mixolydisk B13. Ta og syng med gjerne. Yes, da skal vi snakke om 573. Som kanskje er den vanskeligste, får vi bare si. Skal vi se. Vi gjør som i stad. Vi begynner med å finne ut hvordan vi skal komme fram til den skalaen vi har tilgjengelig. 573, det vil si altså tredje trinnet sin dominantakkord. Og da kommer vi på en måte, grunntonen er jo det sjuende trinnet i skalaen. Her har vi ofte, da har vi sånn H-moll 7 B5 når det er den diatoniske akkorden på sjuende trinnet. Vi gjør den om til en durakkord, enkelt og greit, så det blir en H7 B5. Den kaller vi for 5-7 til 3. Sånn. Og den her akkorden, den er litt spesiell. Den skal vi bruke litt tid på. Det er kanskje den vanskeligste å forstå. Men vi skal prøve å gjøre det så tydelig som mulig. Det er altså E som er tredje trinnet i C-dur. E-moll 7. Og vi skal altså finne dominantakkorden til E-moll 7, som i det tilfellet her blir
H7B5. Og da gjør vi det sånn som vi gjorde i stad. Vi begynner med å finne ut hva slags... Vi begynner med å sette inn akkordtonene. Det er altså en A, nei, en H og en diss. Og så har vi en F for Frank. Og så har vi en A som er septimen. Og så har vi oktaven H. Der har vi akkordtonene. Og det her er altså her vi kommer til den største utfordringen, for det her er unntaket som bekrefter regel allerede her. Dere vet, jeg har vært veldig streng på å kalle ting en diss og ikke en S i alle, ja, når det skal være sånn. Akkurat i det tilfellet her, så skal vi gjøre et bittelite unntak og kalle den her tonen for en S. Da ser vi, når vi skal gå til punkt 2 her, når vi skal fylle ut her fra C-dur, så vil vi se at det er to toner mellom den og den akkordtonen i skalaen. Du har både en C og en D mellom de to akkordtonene her. Det vil si at her får vi ingen imellom, og så fyller vi ut her. Så vi fyller fremdeles bare ut tre toner fra C-dur-skalaen. Da får vi en helt annen skala. Her får vi en skala med lavt andre trinn. Vi får en liten ters og en slags stor ters. Siden vi da velger å kalle den for en S og ikke en diss, så vil vi i det tilfellet her få, da vil det fungere som kvarten, og da har vi kvinten. Så vi får en skala som vi kaller for en alterert skala. En alterert skala heter den der. Og jeg skal gå bort til piano og spille den etterpå. På punkt 3 her så skal vi prøve å finne ut hvor den kommer ifra. Og hvis vi nå bare legger til en C her, og vi tenker at det her er grunntonen, og vi spiller opp til den C-en der, altså hvis vi spiller den altererte skalaen fra andre trinnet, så vil vi komme til en skala som heter C-melodisk moll. Vi har altså over lista over skala vi skal kunne, så går vi bare tilbake til den her som vi hadde i stad. Her står det allerede melodisk moll, så vi har ikke fått noen ny skala på lista over skala vi må kunne. Så jeg skal bare kjapt oppsummert. Vi putter inn akkordtonene. Dette er punkt 1. Putter inn akkordtonene. Vi endrer akkurat i det tilfellet her, og det kun i det tilfellet her, så endrer vi akkorden, tersen, fra en diss til en S. Og så kommer punkt 2. Her skal vi fylle inn fra C-dur. Mellom første og andre tonen i akkorden så har vi to toner fra C-dur, og så fyller vi ut resten, og da får vi en alterert skala. Jeg skal spille den på piano nå etterpå. Da får vi en alterert skala, og det er det samme som en C-melodisk moll, bare at vi begynner på 7. trinnet her. Så det er altså det 7. modus av C-melodisk moll. Der kommer den fra. Så den kommer fra melodisk moll. Her har vi C-dur. Og vi skal altså ned til den akkorden her. Så skal vi spille skalaen. Thank you.
gjerne med på skalaen. Det er den altererte skalaen. Men den kommer også fra C-melodisk mål, som er akkurat den samme skalaen. Du kan godt si at en alterert skala er en melodisk mål fra halvtonetrinnet over grunntonen. Her har du grunntonen, så går vi opp en halvtone og spiller en melodisk mål. Alright, da går vi videre til den neste sekundær dominanten, og det er da vi kom til 5-7 til 4. Fjerde trinnet i C-dur heter altså så mye som F, og vi skal finne dominanten til F, og det blir da en C7. Og den kaller vi for 5-7, altså dominanten til fjerde trinnet. Sånn ser det. Så skriver vi det. 5-7 til 4. Vi gjør det på samme måten. Vi skriver opp akkordtonene i denne akkorden her, C7. Vi har en C og en E, og så har vi en kvint som er G, og så har vi en septim som er B, og den hører ikke hjemme i C-dur, så der er den som skilles ut. Så har vi oktaven her. Så er vi over på metoden på hvordan vi skal finne fram til skalaen. Her ser vi det ganske lett, ganske fort. Vi fyller altså inn fra C-dur. Fill in the blanks. Sånn. Her har vi fått en rein miksolydisk skala. Og her er det ikke noe hokus pokus. Den her er altså 574. Det er en, der får vi en ren miksolydisk skala. Så en C-miksolydisk skala, det var det tredje punktet. Hvor kommer den fra? Vi må finne ut hvor den kommer fra, og da ser vi at det er femte modus av F-dur. Så vi har fått de to forrige sekundærdominantene. De har akkordskala som kommer fra melodisk mål. Denne her, den kommer fra dur. Så nå har vi også fått en ny skala på lista vår over skala som er viktig å kunne. Melodisk mål og dur. Miksolydisk kommer altså fra dur. Den kommer fra femte modus av dur. All right. Skal vi spille den? Her har vi C-maj-7. Nå er det den som blir gjort om til en dominant. Om vi skal opp til fjerde trinnet, så det blir altså 5-7-4. Her har vi akkorden, syng gjerne den. Så kan vi synge skalaen. Ok, da går vi videre. Dette gikk jo fort og greit og brutalt. Nå skal vi gjøre akkurat det samme med 5-7-5. Det vil si femte trinnet i C-dur, det er G. Vi skal finne dominanten til G, som er en D7. Og den skriver sånn 5-7-5. Her ser vi at vi skal gjøre det fort. Skal vi se at vi har en D, og vi har tersen, fis, sånn, kvint, og septim, oktav. Så gjør vi sånn som vi gjorde oss da. Vi fyller inn resten fra C-dur. Sånn, der har vi en miksolydisk skala. I det tilfellet her så er det en D-miksolydisk skala. Ok, da spiller vi. Vi var så enige om at det var en D-dur. D7. Samme måten som i stad. Ta og syng
akkorden. Og så spiller vi, synger vi skalaen. Ja, da har vi kommet frem til den siste sekundærdominanten, så vi skal finne akkordskalaen til I dag, og det 5-7-6. Sjette trinnet I C-dur, det altså A, så vi må altså finne dominanten til A, og I det tilfellet her, I den tonarten som vi driver å jobbe utifra nå, så det E-7. Det dominanten til A. Så vi gjør det her nå på samme måten. Vi tar og begynner med akkordtonene. E, tersen I E-dur, det unnskyld. Skriver feil her. E, tersen I E-dur giss. Og så har vi H. Og så har vi septimen til E. Det en D. Og så har vi oktaven E. Her fyller vi inn fra C-dur, sånn som vi har gjort hele tiden. Nå vi over på metoden hvordan vi skal komme frem til hvordan vi skal komme frem til sekundærdominanten sin akkordskala. Vi fyller altså inn fra den tonarten vi I. Sånn, sånn og sånn. Det gikk jo fort. Her skal vi være litt oppmerksom på akkurat denne skalaen her. Det fremdeles ikke noe sånn veldig mye hokus pokus, men vi har altså en stor ters, selvfølgelig, siden det dominante akkordet vi snakker om. Vi har en liten septim. Og her skal vi være litt oppmerksom på det spranget fra andre til tredje trinnet. Fra E til F så det altså en liten sekund, og fra F til giss så det fremdeles en sekund, men det en forstørret sekund, så det klinger som en liten ters. Bare for å minne oss selv litt på det her, så kan vi av og til sette på en B9 her, bare for å være sikker på at vi får med oss det som skjer her. Her har vi altså en E7, det altså en mixolydisk skala. Men det noe mer med denne skalaen her. Sånn som vi snakket om I stad med 5-7-2, så har vi B13. Det har vi også her med sjette trinnet. Men vi har en ting til, I tillegg til B13. Og det at vi har B9. Så den skalaen her, den heter mixolydisk B9 B13. Han heter ikke noe annet. Han heter ikke superlokrisk eller spanskfrygisk eller for guds skyld ikke sigøynermål så Gudmund Hernes ville ha det I gamle dager. Det ingen durskala som heter sigøynermål. Det kan ikke vi holde på med nå I 2020. Så den skalaen her den heter mixolydisk B9 B13. Hverken mer eller mindre. Og nå må vi tenke oss litt om det her spranget her som vi snakket om I sted. Det indikerer at den her kommer fra en litt ny skala. Det her femte modus av harmonisk moll. Så har vi fått en ny skala på lista vår da? Ja, det har vi. Harmonisk moll. Og da vi ved veis ende her. Nå har vi altså funnet ut at alle akkordskalaen på sekundærdominanta kommer fra enten melodisk mål eller fra dur eller harmonisk mål. Det mine damer og herrer, ikke for mye for langt, det? At dere øver inn tre skalaer I alle modus? Nei, det det ikke. Og, så nå skal vi ta oss og spille den her skalaen. Så vil høre ganske fort at den ganske sånn karakteristisk. Og det altså det spranget her som gjør det, altså fra sekunden, fra grunntonen til sekunden,
så är det alltså det är en liten sekund, en halv tone, och så är det en förstörrad sekund från andra trinnet till tredje trinnet. Okej, okay, då spelar vi. Ja, här har vi akkorden. Eller det vill säga, här har vi C-dur. Och så går vi upp till tredje trinnet som normalt sett är en E-moll 7, men här är det alltså en E7. Och när vi har den akkorden här så fyller vi in alltså resten från C-dur och då blir skalan sån. Och så är det språnget här. En gång till. Och hela skalan. Okej, okay, då ska vi pröva och sätta det här i en liten sammanhang. Här börjar vi med C-dur. Okej, okay, så kommer vi till A7. Vi ska få med B13 här. Sånn. Och så kommer vi till D-dorisk. Så vi är frigisk. Så vi 5-7-4 som blir C7. Så mixolydisk också. Så har vi F-lydisk. Och så G7 som är den enaste diatoniska dominanta akkorden vi har. Ja, det skulle vara en E7 bemoll. Vi en 2-5 runt här så vi kommer tillbaka till toppen. Då ska du få pröva själv. Och så ska du få improvisera lite över de ackorden här och pröva att få mer detaljer i ackordskalan. Lycka till.